Hei og kom til Daniel, Simen. Og i dag er det en kul challenge. Vi skal spise Toxic Waste. Og vi skal spise Warheads Mini Size Extreme Sour. Det første som spytter ut det man spiser, skal spise chili. Så la oss starte. Da skal vi spise 6 samtidig. Det blir gøy. Må suge. Herregud, det er sup! Har du bubba opp? Nei. Da skal du spise chilien. Åh! Jeg føler som jeg har hoven i munnen. Åh! Herregud, det er surt! Det er ikke smaker det. Nå er det ikke fordi jeg må sure ganske mye engang. Og få papi. Ja, men da må du spise chilien. Ja, men jeg må få det ut. Den var med oppe. Du skal jo suge det. Jeg greier ikke det. Men jeg må puppe ut. Ja, da skal du spise chilien. Ja, men jeg kan ikke farge. Jeg får ikke chill. 2 til. Det går jo ikke. Ja, men de er små. Ja, men jeg får ikke mer i munnen mer. Jo da. Nei. Jeg tar den til da. Du klarer å ta en sånn liten til. Da kan man snitt smaken tilbake. Jeg skjønner hva han synes er det surt. Ta den gule. Det er sitron. Den er surist. Da tar jeg selvfølgelig ikke den. Da tar du den. Hvis du spytter ut den der, så må du spise chili. Det er litt lite smak på de. Liksom, etter en stund da. Spennende hvem som skal spise chili. Kanskje ingen skal spise chili. Vi tar den til da. Og kolosmak. Du sa mye. Jeg skal ta en til. Nå ser jeg ikke hvordan jeg klarer å lage så sure ting. Hva er det du bruker å ha i det? Hvorfor svarer jeg til drops? Putter vi mye samtidig. Det var vondt i tunga. Nå har jeg... Jeg tror jeg allerede har 9. Vi har 9 i munnen. Det er ikke noe smak, det er ikke noe gode nå lenger. Men da skal Simen spise chili. Vi spiser chili halv hver. Nei. Bare klipp på det. Du spytta den ut. Så da skal Simen spise chili. Den er så tørka ut. Den er det. Det er meningen. Den er som mest tørka. Nå skal du ikke spise alt. Resten. Har du etter melk? Hent melk. Hent melk. Vær så snill, hent melk! Hent melk! Jeg skal hente melk, jeg. Slapp av. Stakker meg. Du må spise halve den der før du får melk. Nei, jeg kan hente den. Du må spise halve den der før du får melk. Om et glass, så må jeg hente melk. Halve, halve. Det var en kvartedel. Ah!
ikke så chillen. Jeg har noe å spise. Bare vent, han må spise halve. Dresje opp. Ja, men da blir det enda bare verre. Nå må spise dit. Er du gær? Nei, ta den biten hele den biten. Da skal jeg melke med en gang. Ja. Det er å melke med. Du skal få. Det. Du skal bare få det der. Aspergeskum. Det er det eneste du skal få. Da er vi ferdig med challengen, og for å avslutte videoen så tar vi den siste. Så gjerne dere vil vende det gjennom like, kommenter, har dere kommet ned på denne timen, så kan dere gjerne gjøre noe og bli en del av det. Så ha det!